Anova står for analysis of variance, eller varianseanalyse. Den enkleste måten å se for seg en Anova på, er som en utvidet T-test. T-testen sammenligner to grupper, mens Anovaen sammenligner tre eller flere grupper. Det finnes flere forskjellige typer Anova, men i denne videoen skal vi bare fokusere på den enkleste, nemlig eneveis-Anova. For å kjøre en Anova trenger vi to varavler. En kategorisk og en kontinuerlig. Sånn som Med T-testen sammenligner vi gjennomsnittet til forskjellige grupper. Merker dere at den kategoriske variabelen må ha minst tre nivåer, eller minst tre grupper. Hvis datasettet bare har to grupper, så er det bedre å bruke en T-test. Dersom vi sammenligner tre grupper, så vil hypotesene våre se sånn her ut. Nullhypotese. det er ingen forskjell mellom gruppene. Alternativ hypotese det er en forskjell mellom en eller flere av gruppen. Legg merke til at vi ikke spesifiserer hvor forskjellen ligger. Anovan kan nemlig ikke fortelle oss om alle gruppene er forskjellige fra hverandre, eller om bare to grupper er forskjellige fra hverandre. Derimot kan vi bruke en post hoc-test for å finne ut nøyaktig hvor forskjellen ligger. La oss teste om studentene i de forskjellige landsdelene bruker like mye tid på skolearbeidet. I datasettet har vi To den første er den kategoriske uavhengige variabelen i hvilken del av landet studentene studerer. De er delt inn i Nord-Norge, Midt-Norge, Østlandet, Vestlandet og Sørlandet. Den avhengige variabelen er antall timer brukt på skolearbeid. Hypotesene våre blir da nullhypotese det er ingen forskjell i tid brukt på skolearbeid mellom gruppen. Alternativ hypotese det er en forskjell i tid brukt på skolearbeid mellom minst to av gruppen. Siden jeg sjøl er fra Nord-Norge, er jeg biased til å tro at studentene i Nord-Norge bruker mer tid på skolearbeid enn de andre. Derfor setter jeg opp følgende forskningshypotese. Studentene i Nord-Norge bruker mer tid enn de andre studentene på skolearbeidet. Merk dere at vanligvis bør man basere forskningshypotesene på mer empiri og tidligere teori. For å utføre Anovaen går vi på Analyse, compare means, one way Anova. Vi putter så den avhengige variabelen, nemlig tid brukt på skolearbeid, i boksen 'dependent list'. Så putter vi den uavhengige variabelen, altså landsdelen, i boksen 'factor'. For å få med en post tolk-test, trykker vi på boksen 'post tok'. Da får man opp mange forskjellige post tok-tester å velge mellom. Det er forskjellige egenskaper med hver test, så det anbefales at man leser seg opp på dem før man velger den post tok-testen man skal ha. De varierer ut ifra hvor konservative de er. I det her eksempelet så bruker vi en LSD, altså en least significant difference, en post hoc test som er ganske likt det å bare kjøre tre T-tester etter hverandre. Jeg vil også anbefale å trykke på options og kryss av descriptives. Da får man også med en deskriptiv statistikk som viser gjennomsnitt og standardavvik. La oss se på outputen. Den første boksen viser deskriptiv statistikk, og den andre boksen forteller oss utfallet av Anovan. Mens den tredje boksen forteller utfallet av posthog-testen. Det viktigste tallet for oss i Anova-boksen er signifikansverdien, som vi finner her. Den er på 0,04, altså lavere enn 0,05. Dermed er Anovan signifikant. Vi får kaste da nullhypotesen og beholde alternativhypotesen, som sier at det er en forskjell mellom én eller flere av gruppen. For å finne ut hvor den forskjellen er, så ser vi på Posttok-testen. Det den gjør, er å sammenligne hver av gruppen, og ser på om det er signifikante forskjeller mellom dem. Her sammenlignes Nord-Norge med Midt-Norge. Her sammenlignes Nord-Norge med Vestlandet osv. Her vises om forskjellen er signifikant eller ikke. Som vi ser, er Nord-Norge signifikant forskjellig fra Sørlandet. Midt-Norge er signifikant forskjellig fra Østlandet og Sørlandet. Men hvordan landsdel har de studentene som bruker mest tid på skolearbeid? Det kan vi se på to måter. Enten her, mean difference, eller ved rett og slett å se på gjennomsnittene av tid brukt på skolearbeid for hver landsdel, i descriptives-boksen. Vi ser at Nord-Norge har et snitt på 28, som er det høyeste snittet. Sørlandet derimot har det laveste, med 18 timer i snitt brukt på skolearbeid. Alt det her kan vi rapportere sånn.